Frokosten min er det samme som jeg spiste i går, men i går så bare glemte jeg å vise dere. Det er to knekkebrød med Philadelphia-ost med paprika og løk, og så er det noen krydder. Det er et eller annet som er litt sterkt i denne osten her, men jeg synes faktisk han var veldig, veldig god. Da har jeg fått pakke fra Casador. Jeg skal være med i en kampanje for de her. Garnier Skin Active Tissue Mask Moisture Balm. Det er sånn tissue maske ting som jeg skal bruke hver gang jeg føler at huden min trenger litt ekstra boost, er det noe? Ekstra fuktighet i hvert fall. Så det blir spennende. Frokosten min i dag er et knekkebrød med leverpostei. Leverpostei og knekkebrød er seriøst noe av det beste jeg vet. Jeg synes det er så godt. Det er litt overskyet i dag. Det er det. Det er 14 grader, så det er ikke så ille. Nei, og det ser heller ikke ut som Carl har gjort så store skader. Hvem? Tropestormen. Ah, right. Du vet, Carl. Men jeg tror ikke det var verst her. Nei, det sto at det skulle treffe Østfold, men det var jo ikke nødvendigvis være her. Nei, jeg tror det var... Jeg tror det var ganske ille i Vestfold, og jeg er litt usikker her, faktisk. Jeg så noen greier på, eller saker på nettet om at de måtte flytte trær og greier. Ja. Men det tror jeg var i Vestfold. Ja, kjekt. Så... Ja, ja. Hei hvor det går! Hei hvor det går! En liten sånn alvorsprat på morgenen før jeg forsvinner på jobb, er at jeg og Guro tror vi kommer til å ta en liten pause foreløpig kanskje bare et par lørdager fra mat på lørdag videoene. Vi har fått litt kommentarer i det siste der folk føler det at de har rett på å kommentere hva jeg og Guro spiser, og føler vel det at de har et veldig at deres bilde av hvordan vi spiser er riktig, noe som det ikke er, men vi fikk blant annet en kommentar i går om at vi tydeligvis har sklidd helt ut, og vi spiser fet mat og junk food 100 ganger i måneden, og hvordan i alle dager at det ikke var motiverende lenger, og jeg fikk spørsmål da om jeg i det hele tatt hadde gått ned noe siden vi hadde sett dokumentaren, for det kunne det mulig ha gjort. Og for det første, det her er ikke stygt ment, men vi velger å dele livet vårt med dere. Dere har null rett til å vite hva som foregår i livet vårt. Vi har valgt å være så åpne om ting. Dere har, og nå sier jeg dere, men jeg snakker absolutt ikke til alle. Jeg snakker til alle de som føler at de kan skrive sånn til oss. Dere har absolutt ingen rett til å kommentere på hva jeg og Pia spiser, for det vi spiser, det er våres valg. Det er vi som bestemmer hva vi putter inn i kroppen. Vi viser dere ikke alt vi spiser. Om vi kanskje filmer det at vi er ute og spiser, så er det fordi at det er litt spennende. Det er ikke at vi sitter hjemme og spiser et eller annet. Og jeg blir oppriktig lei meg, for å være helt ærlig, når vi får... Jesus! Sorry, det var dekk i baksetet her. Jeg blir oppriktig lei meg når vi får sånne kommentarer, fordi at vi velger å være åpne med dere, og så får vi sånne ting tilbake, og det synes jeg ikke er helt riktig. Pluss at, ja, jeg har gått ned siden dokumentaren gikk, eller vi filmet dokumentaren, men det er ikke så synlig lenger, fordi nå går det mye saktere. Jeg har gått ned såpass mye at kroppen sier nå skal du virkelig ned mer. Pluss at på grunn av, altså... På grunn av løshuden da, ja, så er det vanskelig å se forskjellene, fordi det er veldig mye hud i veien, eller hva man skal kalle det. Jeg vil bare si for denne personen som ikke brukte det ekte navnet sitt engang, så hun er jo definisjonen av nettroll, men hun kommenterte også det at vi var ikke noe motiverende lenger, eller inspirerende lenger, eller hva hun sa for noe. Jeg tror hun var motiverende. Og jeg synes det er veldig koselig hvis dere blir motivert av oss. Men det er ikke vår jobb. Og det her, nå høres det her kanskje veldig slemt ut, men vår jobb er ikke å motivere dere. Vi har veldig nok med vårt egen ting og våre egne saker.
Så vi gjør ikke det her for å motivere dere. Hvis det at vi deler såpass mye med dere kan hjelpe noen eller motivere noen, så er det kjempefint. Det er ikke derfor vi gjør det her. Så det at jeg ikke motiverer henne lenger, det driter jeg egentlig litt i. For å være helt ærlig. Det som er at jeg har vært veldig åpne også om vår, hva skal jeg kalle det, fortid med mobbinga og sånne ting. Så ja, vi er kanskje litt ekstra hårsåre når det kommer til kommentarer om hva vi spiser og sånn, fordi det er det vi har opplevd i mange, mange år. Har vi opplevd å få kommentarer om hva vi spiser og sånne ting, så det er faktisk en ting som vi er veldig strenge på, som vi absolutt ikke er interessert i å være med på, for å være dette litt. Ja, så derfor så blir det en pause nå fra mat på lørdag video. Altså det som blir alternativet er jo at vi slutter å vise hva vi spiser i vloggene i det hele tatt, ja. At vi ikke har matlagingsvideoer, noe som er kjempesynd, fordi jeg elsker det. Mm-hmm. Og det som er det at det er veldig vanskelig da, fordi at når vi ikke lager sunne ting, så får vi kommentarer på det. Skal ikke dere spise sunt? Skal ikke sånn og sånn? Og så når vi lager sunne ting, så kommer det, kan ikke dere lage Oreo-kake? Kan dere ikke lage muffins? Ikke sant? Og vi vet det at de fleste av dere er veldig, veldig snille og veldig, veldig hyggelige. Men jeg og Guro har nødt til å ta tak i det når disse litt mindre hyggelige tingene kommer. Fordi at for det første så er det ikke greit overfor oss. Men vi vil gjerne også ta tak i det, for det er ikke greit at noen kommenterer hva noen spiser. Man skal ikke gjøre det mot noen. Det er ikke bare meg og Guro man ikke skal gjøre det mot. Plus at, folkens, vi er nødt til å huske på, jeg og Pia, vi er 31 år. Vi er voksne mennesker. Vi klarer helt fint å passe på oss selv, og vi klarer helt fint å bestemme selv hva vi spiser, og når vi spiser det, og hvor mye vi spiser, og hvor lite vi spiser. Pluss at dere ser jo ikke alt vi spiser. Dere har null mulighet til å vite om jeg... Det at dere ikke ser at Guro eller jeg går ned i vekt, det betyr faktisk ikke at vi ikke gjør det. Altså, ja, jeg går ikke ned sånn at det blir synlig sånn som Guro, men jeg er ikke der enda. Det er en grunn til at jeg skal ha ta operasjonen. Så vi tar en liten pause fra mat på lørdag videoene, og så får vi se hva vi gjør videre. Vi har ikke lyst til å slutte med det, og mest sannsynligvis gjør vi ikke det. Og det er veldig synd at noen skal ødelegge for alle. Ja, fordi at det synes vi er kjempedumt. Men jeg og Guro har nesten nødt til å gjøre det som er best for oss. Jeg blir skikkelig lei meg, for jeg elsker å lage mat, og jeg elsker å vise dere oppskrifter og sånn. Men det som er at det er ikke realistisk av meg å bare kunne lage supersunne oppskrifter og sånn. Pluss at vi skal leve ved siden av vi også. Ja. Om jeg har lyst på et kakestykke på lørdagen, så må jeg få lov til å gjøre det uten at folk blir sånn, innskyld, men du skal ikke spise sånn. Ikke sant? Og det er ingen som sier at Guro ikke skal spise sånn. Nei. Selv om man har operert, så kan man faktisk spise kake. Man kan ikke spise mengden av kake man spiste før. Man skal fortsatt men kunne kose seg. Man skal, og det lærer jo jeg på startkurset. Jeg lærer jo at du skal faktisk leve ved siden av. Dette er ikke snakk om at du skal operere og aldri spise noe godt igjen. Det er ikke det det er snakk om. Men det er snakk om mengdene for hva man spiste før. Liksom før, hvis man kunne spise kake hver dag da, så har man nå tatt en dag i stedet. Det er det går på. Det går ikke på å kutte ut ting helt, det går på å spise mindre av det. Det er å legge om livsstilen sin. Men nå må jeg gå inn på jobb. Yes. Så vi ses etter jobb, og så får dere heller kose dere sammen med Guro. Kjapt mellommåltid på jobben. Early bird fra Synnøve Finten. Den her er god. Lite er god uten tilsatt sukker eller søtstoff. Den smaker liksom lite er god. Er ikke så veldig gæren på kalorier heller. Nice, nice. Jeg er hjemme igjen fra å ha levert dekk i Oslo og sett på bil. Som dere så, jeg viser dere et lite klipp av bilen. Åh, så sprek. Og så har jeg vært og kjørt
mormor, mormor, så har jeg vært og kjørt farmor til kirkegården. Jeg skal innrømme det at dagen i dag har vært litt sånn crap, for å være ærlig. Altså, ikke for å liksom henge meg helt opp i den ene kommentaren i går, men det er sånne ting, det bare frustrerer noe veldig. Og det gjør meg veldig, veldig lei meg. Fordi jeg tenker da tilbake på hvordan vi hadde det med mobbinga og med mormor og sånne ting da. Så jeg klarer ikke å la være å tenke på det. Jeg har gått og tenkt på det hele dag. Og liksom med tanke på nå at jeg og Pia skal ta en pause da, fra mat på lørdag-videoene. Og så får jeg litt dårlig samvittighet for det også, for jeg vet at dere liker de videoene kjempegodt. Og jeg elsker å lage dem, for jeg elsker jo å lage mat, jeg elsker å bake. Og jeg synes det er kjempegøy, og jeg synes det er kjempegøy å kunne dele det med dere. Og så får vi sånne kommentarer om at liksom, å, hvorfor lager dere så usunne ting? Hvorfor skal ikke dere liksom ha lagt om livsstilen, ikke sant? Og det her har jo sklidd helt ut. Og da, altså da kjenner jeg jo inni meg at selv om jeg vet med meg selv at jeg gjør egentlig ikke noe gærent, så kjenner jeg at jeg får dårlig samvittighet for det da. Så plutselig begynner jeg sånn, ok, kanskje jeg gjør noe gærent. Og så går jeg tilbake til et sted som ikke vil være i det hele tatt. Og det er det stedet hvor jeg begynner å tvile på meg selv. Og sitter og tenker på hver gang jeg putter noe i munnen. At jeg skammer meg over det. Jeg er plutselig tilbake på det stedet hvor jeg ser meg rundt og tror at alle ser på meg og snakker om hvordan jeg er. Og det er da en kommentar, liksom. Og jeg og Pia, altså vi er kjempeheldige, vi får så lite sånne ting. Og jeg bryr meg ingenting om noen skriver til oss at de synes at vloggen er kjedelig, eller videoen er kjedelig, eller hvorfor gjør dere sånn og sånne ting. Men det er når det går på sånne ting som vi har opplevd mye i fortiden da, som jeg blir veldig, veldig lei meg, og i dag har jeg ikke hatt det noe bra. Synes jeg det er veldig synd da, at noen kommentarer skal ødelegge for resten av dere som gjerne vil se mat på lørdag-videoer. Og som vi snakket om litt i sted, så er det veldig vanskelig for oss å liksom gjøre alle fornøyde. Fordi at hvis jeg lager en sunn oppskrift, så er det noen som kanskje kommer med et forslag om at de vil se en kake. Og lager jeg kake, så er det da noen som sier at «Øy, hvorfor lager du det? Liksom, du skal ikke spise det». Og så det er veldig vanskelig for meg, eller for oss da, å gjøre alle fornøyde. Og egentlig, den eneste som skal være fornøyde er meg og Pia. Fordi det her er noe vi gjør for moro, det her er en hobby vi har, og det er noe vi bruker kreativiteten vår på å gjøre. Og nå føler jeg skikkelig på det da, at vi ikke har tenkt å lage mat på lørdag-videoer, for jeg vet at det er så mange av dere som gjerne skulle sett dem. Og jeg har veldig lyst til å lage dem, men jeg orker rett og slett. Jeg er ikke et sted mentalt sett at jeg orker sånne kommentarer. Nettopp fått en kommentar på videoen fra i går, fordi vi kjøpte cheddarost på halv pris. Og da ble vi liksom beskyldt for å være fattige og at vi ikke hadde råd til mat og sånn, og så prøver liksom Pia da, å liksom si liksom det at hvorfor betale fullpris hvis man kan betale halvpris, og så bare sånn, nei, var fattig, og altså, det her er en person som ikke virket som tok fornuft i det hele tatt. Og sånne ting bryr jeg meg null, altså jeg driter i det. Om folk vil si det, altså folk vil klage på at jeg betaler, eller at jeg kjøper ost til halvpris, ok, underhold deg selv med det. Men det med mat og det med kommentarer på hva vi spiser og sånne ting, det takler jeg ikke det hele tatt.
Jeg kjenner at jeg er veldig glad for at jeg skal til kjæresten min i dag, og liksom at han kan munte meg opp litt, for å være helt ærlig. For det trenger jeg i dag. Og det irriterer meg at jeg lar sånne kommentarer gå inn på meg. Det irriterer meg grenseløst, fordi at for det første så er det her, jeg vet ikke om det her er en fast serie også en gang. Og jeg vet ikke om, på en måte, det kan bare være en kommentar som bare har blitt skrevet for å bli, altså bare for å skrive noe. Men jeg skjønner ikke, hva har skjedd med det at hvis ikke du har noe fint å si, så drit i å si det. Og er du misfornøyd med noe jeg og Pia gjør, så drit i å se på oss også. Altså, vi er dem vi er. Det her er meg og Pia. Velkommen til oss. Og liker dere oss ikke, så ikke se på videoene. Trykk på krysset. Ikke abonner på videoene våre. Altså, glem oss, rett og slett. Men vi kommer ikke til å forandre oss, for det her er de vi er. Og vi må få lov til å være de menneskene vi er, uten at jeg skal plage noen. Og plager det deg, så drit i å se på oss. Altså, jeg kjenner at jeg er lei meg. Jeg kjenner at jeg er sint. Og det går utover vloggen. Fordi at det er, altså, det bare tar meg så veldig tilbake. Og det er det som gjør at det irriterer meg, det er det som gjør at jeg blir lei meg. Det er fordi at jeg hører noe helt annet når jeg tenker på det. Jeg hører liksom hun som sier at ikke vi er bra nok, og at ikke vi er tynne nok, og jeg skjønner ikke hvordan jeg ikke kan få lov til å være den som bestemmer over mitt liv. Og ja, jeg har tatt den operasjonen her, men jeg skal få lov til å leve ved siden av likevel. Og det er bare veldig, veldig vanskelig å få kommentarer om sånne ting når man har jobbet veldig mye med seg selv, da. Og prøvd å komme gjennom ting og sånne ting, og så får man høre det av mennesker som ikke kjenner oss i det hele tatt. Jeg synes det blir skikkelig teit å sitte og grine på kamera på grunn av det her, men det her er sånn det går inn på meg. En sånn liten kommentar om kanskje en sånn filleting. Men nå skal jeg gå i dusjen. Og så skal jeg gjøre meg klar til å dra til kjæresten min. Og så skal jeg prøve å glemme ting som jeg har gått og tenkt på i hele dag. Da skal jeg dra av gårde til det, og spise middag, og se på film, og kose meg. Jeg vil først bare gratulere Emma Elise med dagen. Vi ble spurt om vi kunne hilse til henne i en vlogg på bursdag neste uke. Så gratulerer så mye med dagen. Nå skal jeg sette meg i bilen, og forte meg av gårde til det. Jeg er litt forsinket, men jeg måtte passe på at vi hadde video til i morgen og sånt. Så nå drar jeg. Endelig hjemme. Det har vært en veldig lang dag på jobb i dag. Jeg har jobbet 10 timer. Jeg skal jobbe 10 timer i morgen også. Så derfor så blir det her første klippet jeg filmer når jeg kommer hjem fra jobben. Det blir også det siste, for jeg sier natta nå, for jeg skal gå og legge meg så fort jeg har redigert vloggen. Jeg vil bare si tusen takk for alle veldig hyggelige og støttende kommentarer jeg og Gura har fått i dag. Det har vært en litt dårlig dag, det har det. Men jeg vil også at dere skal vite det at vi lar ikke det her på en måte påvirke oss på den måten at vi skal slutte med YouTube eller noen ting. Men den satte oss litt ut, men vi kommer sterkere tilbake, det gjør vi. Jeg vet også at vi fikk en kommentar om det at vi brukte lite penger på ost eller et eller annet sånt, og jeg så det at det var flere av dere som har kommentert på kommentaren og forsvart oss, og det setter vi veldig pris på, men
Det er ikke nødvendig, bare ignorer dem, for de er der for å bare lage kvalm. Og den var faktisk mer morsom enn noe annet, for jeg visste ikke det at det å tenke smart og prøve å spare penger var et tegn på å være fattig, men man lærer noe nytt hver dag. Så tusen, tusen takk for all støtte i dag, og veldig hyggelige Snapchatter og Instagram-meldinger og alt sånn, og så kommer vi blidere og sterkere tilbake i morgen. Takk for at dere så på. Ha en flott dag, og så snakkes vi. Vi er glad i dere.